Åja. Hei, er du der, Alta? Jeg har nesten ikke tid til å snakke med deg i dag. Vi skal jo ha åpning av julegata i dag, vet du. Jeg har så mye å gjøre. Ja, kunne du ikke tenke deg å ta en liten titt på alle juleutstillingene her? Men også kan du heller komme innom meg senere, så kan vi gå sammen og se på julegataåpningen, ikke sant? Jeg har så mye å gjøre, ser du. Ja. Ja, du har vel mye å gjøre mange ganger du også, av og til. Hm? Har du ikke det? Jo da. Noen ganger så skal du vel gå æren. Ja, og så skal du jo rydde opp alle tingene dine. Ja, du rydder vel opp tingene dine. Ja, du gjør det, ja. Ja, det var bra det. Ja, ja. Og jeg, vet du, jeg må lappe sko og jeg må pusse hornet mitt, ja. Hornet, ja. Ja, altså tuban, den store, vet du, den må jeg puste. Den skal være skinnende blank, den. Den er blank som en fin sommerhimmel nå, da. Når vi skal spille i Skomakergatens disharmoniske blesekvartett. Ja, da skal du få høre på noe fint. Ja, ja, så må jeg må jo vaske meg også. Jeg må vaske meg og stelle meg og gjøre meg stand. Jeg må være fin, vet du, i full puss. Ja, kom innom meg senere, da, så går vi sammen. Ja, fint, hei. Hva? Navn! Hva er det du sier for noe? Navn! Navn? Jeg skal ha det fint. Å, hammer! Jeg vil ha en av den, da, tror jeg. Ja, se her! Du sa det med en gang, da. Her har du en hammer. Hammer. Titter du på meg inne i speilet, da? Ja. Ja, jeg må barbere meg i dag, ser du. Ja, jeg må være fin. Være fin og nybarbert når jeg skal være med å åpne julegata våres. Ja. Sånn. Nå blir jeg fin. Ja, så skal jeg ha på meg. Jeg liker ikke, men i dag må jeg ta på meg snipp. Ja, jeg må være fin, ser du. Åh, en stiv, fin snips. Nå blir jeg fin, synes du ikke det? Ja, ja, her er vi appelsinen vår, jo. Ja, hvor mange dager er det igjen til jul nå, tro? Skal vi se. Vi tar ut en nelik her. Sånn. Da blir det 16. Ja, 16 dager igjen til jul. Ja, så det er enda god tid. Hva sier du? Er det ikke god tid? Er alle menneskene ute i gaten alt? Nei, men... Her... Ja, ja visst, det er jo fullt. Det er jo fullt i Skomakergata. Og jeg som ikke har fått på meg snippen, og ikke fått på meg klærne, og ikke... Å nei, hva skal jeg gjøre? Jeg blir kanskje ikke ferdig tids nok. Å, tøffelus, tøffelus, tøffelus!
Bøflus! Ja, ja, Jens Petrus. Ja. Du, jeg er litt forsinket. Kan ikke du ta og snurre en liten Jon Blund-film? Ja, men du, Jens Petrus. Ja. Ja, vi må vente litt med det. Hvorfor det? Jo, for du skjønner at det er noe i den filmen jeg ikke helt forstår. Noe du ikke forstår? Ja. Ja, men, ja. Hva er det da? Ja, jeg vet ikke. Jeg har så liten tid, så jeg kan ikke få... Hva er det da? Jeg vet ikke riktig hva det er å vokse opp i fred. Vokse opp i fred? Ja, hva betyr fred? Vet du ikke hva fred betyr da, Tøflus? Jeg er ikke helt sikker på akkurat det. Nei, men det betyr... Kom her, skal jeg se. Ja. Nå setter du det her i armkroken min. Ja. Sånn. Setter du sånn. Sånn, ja. Og så skal jeg forklare deg det. Se nå, for eksempel. Nå blir du helt rolig, ikke sant? Ja, nå er det. Nå har du fred. Skjønner du det? Ja. Nå koser du deg. Ja. Det er fred og ro. Ja. Det vet du. Ja, det vet jeg. Ja. Men så er det noe som har vokst opp i fred. Ja. Det er å vokse opp at det kunne vært sånn at det var fred på jorden, vet du. Åja. Ja. Fredelig og fred rolig på jorden. Ja, at ingen slåss. Og ingen kriger mot hverandre. Ja. Tenk om vi kunne få oppleve det, du. Åja, tenk om det. Ja, fred på jorden. Ja. Var det noe mer du ikke skjønte da? Ja, det var noe mer. Ja, var det er at det, hva betyr mellommenneskelig forståelse? Mellommenneskelig? Ja. Mellommenneskelig forståelse, ja, det var ikke så helt lett. Nei. Men det betyr at skal vokse opp sammen med mennesker som er snille og gode mot hverandre, og som forstår hverandre. Og så at alle mennesker skal være snille mot hverandre, skjønner du? Ja. De skal snille mot hverandre, ikke erte. Ikke mobbe og erte og plage hverandre, fordi om det er litt grann noe annerledes enn du eller jeg er. Synes du ikke det ville være riktig? Jo. Jo. Ja, da tror jeg du kan snurre den filmen. Kan du gjøre det? Ja. Ja. Jeg har så liten tid. Ja, jeg må stelle meg i stand. Ja, ja vel, Jens Petrus, jeg skal snurre film. Snurre film, ja. Stol på Tøffe Tøflus. Snurre film. Barn har rett til å vokse opp i fred og mellommenneskelig forståelse. Thank you.
men så fin! Ja, det var det høyeste jeg hadde. Det er det peneste treet vi noen gang har hatt. Absolutt! Det er helt innhyggelig. Men si meg en ting. Hvor blir det Andersen? Ja, Andersen er helt. Andersen kommer til. Hallo! Hallo alle sammen! Kan du holde de for meg, Jørgen? Ja. Jeg har med meg stjernen. Ja, det har du. Han er litt spent. Ja. Når den forliser den, så blir dette fint. Hurra for smaken! Ja, så skulle jeg gi fru Enebær. Er ikke Enebær kommet? Jo, der er det jo. Takk, Jørgen. Ja, her har vi støvlettene dine. Nå er de så godt som nye. Ja, penger kan jeg få siden, vet du. Du er snill. Takk. Det var tuban må jeg ha, ja. Kjære venner av Skomakergata. Hør nå etter, alle sammen. Ja, hør. Som formann for kvinne av Julegatekomiteen har jeg den store glede og ære og ja, men jeg vil bare ønske dere alle sammen små og store velmøtt til Julegata. Ja! Og når jeg nå gir ordet til vår kjære politimester Klinke, ja, da vet alle at talen for dagen de er i de beste hender. Politimester Klinke har ordet. Takk. Ærede medborgere. Som en klok mann har sagt. Nei, ikke mine ord. Ikke denne gangen. Men for barna så er jo julen liksom som å komme til et fremmed land. Ja, alt blir liksom så annerledes. Det blir mørkere ute. Men det ble lysere inni oss. Og dette at vi har noe sammen, det synes jeg bør være et motto for Skomakergata vår. Absolutt. Og alle som bor her. Absolutt. Ja, vi er jo glad i denne lille gatestubben. Og som vi er glad i byen vår. Ja, det er vi, ja. Og sammen, dere, sammen skal vi gjøre før julstiden til en glad tid. Ja. Til en lys tid. Fylt av forventningens skinnende lys. På samme måte som vi om et øyeblikk skal få se lysene skinne på denne prektige granen. Og når Stine nå om et lite øyeblikk skal tenne lysene, så foreslår jeg at vi synger Du grønne glitrende tre, god dag. Akkompaniert av Skomagergatens disharmoniske blesekvartett. Ja, bravo! Skal Stine tenne? Skal hun tenne, ja. Og hermed erklærer jeg Julegaten for åpnet. Ja. 1, 2, 3.